Da er det ut på tur. Skal vi ta bussen til Bø. Er det langt inn? Ja, den veien kommer et godt stykke, og så er det ut her. Er det ut der? Kan du komme gjennom der? Jeg vet ikke hvor lett det er å komme. Jeg kommer opp. Ok, nå er jeg og Marie oppe i noe som heter Helledalskirka. På vei opp overfor Nybusturen, som vi liker. Jeg har aldri vært her før. Jeg vet ikke om Maria... Har du vært her før du, Maria? Så nå utforsker vi litt. Det er lyst der i hvert fall. Ja, men det er jo bare en sprekk da, egentlig. Skal vi se. Synes du Hellar ikke er... Det er ikke dekkans. Dette er ikke en plass jeg ville vært på vinteren eller i dårlig vær. Det er jo ikke ordentlig ly her, det er gjennomtrekk. Nei. Sånn ser det ut når jeg sitter på toppen. Så er det 5-6 meter ned. Her. Det er ganske høy sprekk da. Så her ligger det egentlig en stor blokk som har sklidd ut. Rett og slett. Ja. Ja, det er jo kult da. Sånn ser den... Hva er dette igjen? Helledalskirka, slik ser det ut oppe fra da. Så har man nå sekka det der nede. Helledalsbolten. Så da er det steinen mellom de to blokkene her. Så nå har jeg og Marie gått... Ja. Det har gått en relativt bratt sti da. I hvert fall for min fysikk. Oi! Lia der. Og så skal vi videre. Hva skulle det nå, Maria? En steinheller. Steinheller. Men det var noe spesielt med Steileren, det var at det var en plass som folk hadde søkt tilflukt under krigen. Ja. Sovjetiske Krigsfanger. krigsfanger. Ja. Gjemte seg på masse. Stemmer. Så da kan vi prøve å utforske den. Liten da. Ja, det ville ikke vært mange sovjetere der. Nei, den der under da. Men de var sikkert tynne da. Ja, de hadde ikke fått alt så mye god næring. Men det er helt klart her. Ja, ja det er visst. Ja, jeg synes det var så rart å gikk forbi det. Det der så liksom som mennesker gjort ut. Ja, så der ja. Ja, gud. Hopper inn her da. Det er ganske djupt i det der. Her ligger det bein nå. Og bålegreier. Filmer du nå? De har sikkert tatt bål her i utkanten. Ja. Ja. Oi, se her ja. Det er her en gang å være. Det er klart det er ikke... Sikkert ikke den triveligste plassen, men en gang å overleve her. Ja. Absolutt. Det er mer i le enn den andre Helledalskirka i hvert Ja, fall. du må komme inn her du også. Prøve. Tror du det beinet har vært der siden... Nei, det er jo ikke så gammelt. Marie som er minst og setter seg lengst inn da. Ja, der er det
ganske Ja, det er flat plass. og fint. Og så har du et nytt rom der. Ja, det er plass til mange her, altså. Så her kan du lage mat og alt mulig rart rundt omkring. Jeg vet ikke hvordan det er med vatten her. Det ser jo forholdsvis tørt ut her, da. Ja. Det blir jo fuktig når det regner. Mose. Så stille. Jeg hører ingenting. Jeg hører ikke vinden eller noe. Men det er relativt godt gjort. Ja. Hvis du hadde fått lagt opp litt måsa på seilet, altså, for du ser jo tydelig at det... Hvis du ser på det, da, så ser du at det der er helt tydelig, liksom. Men da får du jo... Da får du jo tettet at det er jo tillegg, da. Det er jo bare å sette måsa opp etter og greiner og litt sånne ting. Så. Det er jo tett den egen, der du ned mot bygda, som så det er jo sikkert greit, liksom, da. Ja. Det har sikkert vært jegere her i noen tusen år, spør du meg. Ja, før de Sovjet. Ja. Så dette her er jo en plass som du kan ligge og... Det heter jo Dyrdalen lenger inne, og det er jo sikkert med noen reinsdyr. Ja. Men er det sånne fallgroper på Lifjell? Jeg vet ikke. Jeg har ikke hørt noe om det, men jeg vet ikke om det har blitt lett etter det der. Og... Slik. Det er jo... Jeg tipper at reinsdyr har forsvant her forholdsvis fort. Ja. Så... Bågestelle, eller hva de kaller det. Ja. Det er sånn bågestand at det der gjemmer seg, og så også de der gropene. Ja. Dette ned. Det er i hvert fall på Hardangervidda. Ja. Og det er jo ikke så langt opp til Svartdal og Brattfjell-Vindeggen og den der, da. Der har du jo fortsatt villrein. Ja. Den er jo egentlig bare, det er jo egentlig hører egentlig halvøyden, den har blitt sånn delt av. Ja. Så sikkert når galene kom opp i Øvre Seljord og Hjartdal, at da ble det sikkert ikke, det forsvant sikkert om dyra herifra, tenker jeg. Ja, det blir for lite. Ja, det ble for tett inn på folk, antagelig. Sånn. Fanskaren. Men hvor tynn er den? Ja, du blir overrasket. Vanligvis. Oi. Ja, jeg må si fra. Jeg må si fra. Ja! Det er deres sted, det her. Vi er bare på besøk. Nå har jeg og Marie satt opp telt, backholdstelt. Jeg har tomannstelt. Hun har et enmannstelt. Så har vi fått i hver vårs påse med frysetørka middag. Jeg har fått i meg da, jeg et jo som en glupsk, vet du hva kaller det, kalv eller noe, mens Marie hun er godt i gang, koser seg med maten og eter sakte og fornuftig da. Men ikke nok med det, hun diska opp med bufarost fra Valdres, og du må si litt om pølsa, jeg husker ikke pølsa det var for noe. Det er en italiensk snabb eller noe. Pers, kjøkken, italiensk salami-ish-aktig spekepølse. Akkurat, ja. Det er godt i hvert fall. Nå er vi
oppe ved Småholmen, som rett frem her. Det litt mye sol kanskje. Det en ørliten trekk I lufta. Det blåser ganske mye mer når vi kommer da. Det bare helt nydelig å være her nå. Så jeg ble lurt ut sent I går kveld av Marie. Hun lurte på om ikke jeg skulle ut på tur. Jeg hadde egentlig tenkt meg på å gå hjemme til Åse til Kongsberg over Saurafjellavskrim. Men det forskjell på å ha selskap av Tela da, og av Marie. Så jeg valgte Marie da for å fortelle ham på innrømme det. Så, nei, men da... Du har fått I pose og sekk? Ja, jeg kunne fått I pose og sekk, men det ble ikke sånn. Uansett da, så det veldig, veldig trivelig. Vi har gått opp fra Gjønbu, vi har gått opp til Oksadalen, og så gikk vi opp til Hellerdalen, ja, og innom forskjellige plasser der. Og så gikk vi forbi Kloppsteinkjønn, og ned I Valjuve, ja, opp til Holmen, og så opp hit. Og det ikke første gangen at Marie sprenger meg, men hun klarte det I dag også. Sist gang var I Valjuve det, så det liksom... 18 år siden. Ja, 18 år siden. Så det skummelt det der. Så jeg må være litt mer forsiktig til å si ja til, skjønner jeg. Men akkurat nå sitter vi med kosakon her I hvert fall. Og så skal vi være ute hele morgen, og så skal vi komme frem på Seljord, til Seljord på fredagen. Da har vi egentlig ikke noe stress. Vi har ikke sånn at vi må ditt og må datt, men vi skal kose oss. Eller vil si, Marie skal vente på meg, det egentlig det heter da. Men ja. Ja. Ja, men sånn blir det. Men det var I hvert fall sånn kort oppsummering av dagen I dag. Har du noe tilføye her, Marie? Ja, nydelig dag. Ja. Bra selskap. Ja, det var jeg som skulle sagt det, selvfølgelig. Fikk sagt det, ja. Takk, I like måte. Så da får vi sikkert noe klipp etter hvert utover kvelden, tenker jeg. Det blir sikkert veldig fin solnedgang og litt sånne ting. Yes. Der gikk sola ned. Klokka cirka 8:50. Good morning. God morgen. Har du vært oppe lenge? Hæ? Har du vært oppe lenge? Jeg ser 8, ja, 20 minutter.
Marie lager da heimelaget ting da, i motsetning til meg som ikke har kjøpt ting. Men det er for at hun har tilgang til tørrmjølk. Det hadde ikke jeg. Der høyda med låg på. Og her er da Småholmen. Her vaker det ned i vika. Så har Marie gått framfor, så hun er på vei bortover stien her. Vi skal innom fiskehytta til Bøtulag. Vi er ikke helt ferdig her da, men det er en ordnet her i hvert fall. Som vi ikke har noen fyr på, men... Ja. Nei, men da er jeg opp lia da. Ja. Ja, jeg ser det. Ja, jeg tenker at det er 5-6. Ja. Gjemmer seg godt allikevel. Ja. Så lenge vi står her og prater, så tror jeg de skjønner at vi ikke er så farlige, kanskje. Jeg vet ikke. Ja, det er litt for å si fra til mamma at jeg er her, liksom, og den greiene der, tenker jeg. Ellers er det mora som lager lyder for å vise hvor hun er igjen. Å, fy faen. Opp lia, gitt, til høynatten. Det er tungt. Jeg merker at den ikke er i form. Så det 12,76. Måtte opp og sjekke at dette var for noe rart. Nå kommer vi ganske nærme her. Ja, setter seg der borte. Nei, det gjorde det ikke. Det bare så slik ut. Nei, nå setter seg, ser ut som hun satte seg på baksida av nabben der. Jeg er ikke sikkert det gjorde det da, men... Ja, da har vi tatt en lunsjpause inn i, ja, hva faen er det heter den her? Godalen. Så jeg fant ut at jeg måtte hvile litt og prøve å få komme litt, få lagre opp litt ressurser igjen. Mens Marie hos reiste opp på Trågavatn. Der. Det hadde ikke jeg energi til. Så jeg ligger her og sløver og slapper av.
hadde jeg reist opp dit, så tror jeg hadde tømt meg for energi, så det har ikke vært så særlig forsvarlig. Så jeg ligger her og kuler den i stedet og prøver å få litt energi i stedet. I går så bruker jeg, følger klokka mi, som registrerer det, jeg har på meg pulsbelte for sikkerhets skyld. Den regner at jeg kalkulerte at jeg bruker ca. 6000 kalorier i går. Og middagen var vel på sånn ca. 650. Så det er vanskelig å hente inn energien med mat. Du må bare, så det er altså muligheten for å få det regnskapet til å gå opp, er at du bruker av den energien som er lagret på deg, altså fettet da. Og den forbrenningen, den skjer jo hele tiden, men den er best når du har forholdsvis lav aktivitet. Så hvis jeg skulle krabbe opp den lia der borte, så hadde jeg nok hatt en veldig høy aktivitet, og da tror jeg ikke jeg hadde klart å det er bare å bruke opp den energien som jeg fikk til helt nå i lunsjen, og så hadde jeg ikke klart å få forbrent nok til å klare den turen, tror jeg. Så da bare tømt på lageret. Så jeg tror det var eneste fornuftig å gjøre. Slipp å legge seg til her nå. Ja, det er vi i gang igjen. Vi er ferdig med å gå ut av Godalen. Og vi er bortover mot Tjorbu. Deilig. Her borte har vi Røystadssnuten. Det er veldig kronglete å gå her, så nå er planen at vi skal gå et par kilometer, så vi kommer på en sti og så følger den. For det er bare framdrift der, og så her er det masse uer som er skjult av vegetasjon og en del myr. Så i hvert fall jeg strever fælt, og Marie hun har både bedre balanse, mer muskelstyrke i beina enn meg, så at hun er kjappere og holder et godt tempo. Jeg klarer ikke det dessverre. Så nå har jeg egentlig kommet frem til at det kanskje like greit å bare gå bort på stien til Tjorbu, og så følger jeg med den, og så finner vi en plass der vi kan slå opp leir for noe da. Så det. Den er
skikkelig stilig der nede, så er elva liksom gravd ut i fjellsida. Ja, jeg ser det. Det er fint der. Ja. Har du vært der før? Nei. Det var stilig, men det så ut som det var noe saltstein eller noe borti lia her. Det svarte grytet der. Ja, eller var det? Men jeg lurer på om det kanskje er sånn der, hva skal de støtte eller sånn der staurer for... Det kan være saltstein, altså. Men det er ikke staurer for Merking? merking, ja. Det er sånn høy greie, ikke? Jo. Ja, nå har jeg stikket bort og skålet. Yes. En frisk li det her også. Ja, det er ikke dropp da, men det er ujevnt. Ja. Nå er det ikke langt til stien. Nei, jeg vil ikke tro at det nærmer seg nå.
Hvordan har turen vært, ja, Marie? Fin. Ja. Ja, tidvis strabasiøs. Ja. Ja. Der hvor det vierkratt, synes jeg. Men det var jo ikke så mye av turen. Nei. Og det var en veldig fin dal vi kom til. Som jeg er glad for å ha sett, og som jeg ikke tror at jeg har aldri vært der før, og det er ikke sikkert jeg kommer dit igjen. Er det sant? Nei, men det var fint, særlig der de elvene møttes, eller de bekkene. Det var veldig fint. Og fint også opp her, opp til Tjorbu. Er det Tjorbudalen det heter? Nedover der? Ja, jeg vet ikke hvor Tjorbudalen ligger i så fall, men dette heter Tjorbuvatn, i hvert fall store Tjorbuvatn. Ja. Så ja. Og her har myggen kommet, og ja. Men la kan jo egentlig opp på toppen der, bare for å prøve å unngå mygget så lenge som mulig da. Ja, vi så jo ikke snurten av den. Det blåste vel heftig i stad. Ja, veldig surt. Nå tror jeg ikke det hadde spilt noen rolle om vi lå der nede eller her. Men vi fikk i hvert fall litt sol igjen. Det var fint. Ja. Yes. Nei, men da rett før vi krabber til køys her. Ja. Så fort sola har gått ned, så er det rett inn i teltet, for da begynner det å bli kjølig. Det er det i grunnen allerede, synes jeg. Ja, det er i grunnen det. Det er jo i grunnen det. Nei. Nei, men da snakkes vi i morgen da, i hvert fall. Ja. Jepp, da har vi pakket ned campen her. Klar for å gå. Hvis vi ser opp der, så har vi Røystålsnuten. Vi hadde egentlig en plan om å gå opp dit i dag og ta den med oss, men så har vi kommet frem til at vi synes litt synd på oss selv, så at vi tør ikke det. Nei, men... Bedagelig anlagt. Ja. Komfort. Ja, og så er klokka 10. Det frister ikke med steinur. Nei, det er ikke det. Så er klokka 10 nå. Og så skal vi ned til Seljord. Det er ca. 12 kilometer å gå hvis vi må gå hele veien. Ja, vi satser på haik. Vi satser på haik. Men hvis vi må gå hele veien, så er det 12 kilometer, og så går det buss til Gvarv. Så da må vi være på Seljord. Ja, første buss går klokka 2, og neste buss går 3:30. Så det er vel den 3:30-bussen vi satser på at vi rekker da. Det stemmer. Ja. Så det var dagens plan. Da skal vi bortover langs vattnet her og ut mellom der. Nå er bakken til Grimås over åsen der borte, mener jeg. Så er stien gikk bortover der. Da er det ned alpinbakken. Ja. Det er nydelig nedover der da. Bakken der.
fjell. Hæ? Du har slått et fjell. Ja. Nei, du får ha god tur da. God tur. Men da kommer dere Håland her, ja, det står jo der over. Ja da. Ja. Det er ikke for langt ned nå. Nei da, det er ikke det. Ja, nå nærmer jeg meg sånn Grimås. Det er ikke så langt igjen der nå. Det er liksom hovedturen igjen. Jeg kommer nok til å gå bilveggen fra Grimås ned til Seljord og i tillegg. Jeg vet ikke hvor mange kilometer det er, men noen kilometer det også. Og så blir vi sannsynligvis hentet i Seljord, eller så tar vi med bussen. Vi får se. Nå skal vi ned til Grimås, så skal vi ha lunsj der, tenker jeg. Ja, der har vi parkeringsplassen på Grimås. Det er ikke noe igjen. Det går ikke noe bil over her. Nei, men ATV gikk sikkert over her. Ja. Hvor høy i hatten er du nå? Nei, jeg kjenner ingenting nå. Nå ble jeg sim... fy fader. Dæven. Satan. Det var sjølsjuk, altså. Her er 1,8 og så sikkert 22 gram, men det ser jeg ikke.